exhibitions, talks, performances, and more through our Getty 360 event calendar. And stay in touch with us to learn about art and to share your visit. If the Getty inspired you today, we'd love to see how. Use the hashtag GettyInspired when you share on social media. I'm Getty President Jim Cuno, and for all of us at the Getty working in Los Angeles and around the globe to advance our common understanding of the world's artistic legacy, we thank you for visiting. We look forward to seeing you online and on your next visit. Jeg kommer til FK mandag. Først kommer det mandag når jeg var her. Det var FK til mandag. Først kommer det. Vi må kose oss med så fin avslutning og hjemreise. Kommer det plass, gøy? Og du sier til pappa at kjøp deg iPad, jeg fikk litt forskudd på budsjettgave til å kjøpe. Noe ut av det. Det var veldig. Når man skal ha det før, på bursdagen, jeg tenkte ikke på det før, så kan jeg kjøpe det før. Ja, det var litt sant. Sier meg satt med det. Jeg kommer ikke ha problemer med å sove på hjemreisen. Nei, det var ikke så mye jeg sovner nok på slutt. Jeg tenker syfri klokka 2. Klokka sikkert 10, da blir det supersliten. Det er 2 timer der. Det er ikke så mye. Jeg føler sånn at de lander jo ikke før på morgenen I Stockholm. Du må sove litt på siste strekningen før klokken. Da får jeg ikke sove før hjem. Fordi vi lander på 3. Det er hjemme før 4. Nei, men du får jo sove noe mellom dagen. Nei da, det skal han ha på matten. Ja, men det har jo ikke bra med meg. En time, 2 timer. Jeg må allerede prøve å legge litt der. Sånn jeg legger opp. Fordi at da legger jeg på 10 minutter, så sover jeg nesten mye opp. Nei, jeg går jo rett på det. Sånn som vi gjør 4 hver dag. Kanskje tidligere hvis jeg skal til Stockholm. Nei, det går bra. Jeg skal gjøre 3 dager. Jeg vet jo ikke hvordan det blir. Ja, men det mest reliable vakta, liksom. Jeg vet ikke hvordan skal jobbe der. Jeg kommer ikke hjem for straight. Plutselig må vi kanskje dra på onsdag etter jobb, liksom. Kanskje jeg vet, liksom. Så jeg vet ikke hva det har vært ut. Vi får se når jeg kommer til jobb. Det er ikke lunsj lenger. Større brann. Da må jeg begynne å kjøpe brød. Det tenker seg. Hva gjør det? Jeg har fått brød hjemme på sin lager. Eller kunne jeg lage det? Jeg tror veldig tidlig så må jeg ha med at det kommer langt på når jeg skal ha pause og sånt. Og jeg spiser når jeg kommer på jobb. Nei, vi har jo alltid hatt knekkebrød frukt og jobb. Frukta får vi hjemme. Lekkebrød har vi.